Hvor skarpt bør kravet om å motta 10.000 flyktninger formuleres av landsmøtet? KrF i Bergen og Hordaland ønsker å være krystallklar på det, og det er et krav for oss. Det er klart at vi ønsker ikke at et parti som ikke har troverdighet innenfor det her skal være med å styre premissene, litt slik som jeg har sett i noen av de landsmøtene som har vært tidligere. Og derfor så er vi tydelige på at vi må øke hjelpen til området i nærområdet, og vi skal også ta imot de 10.000. Så dette er en beskjed til FRP? Ja, det er i hvert fall en tydelig beskjed fra hva KrF mener, og at ikke vi lar oss styre, at det er så mange vikarierende argumenter ute og går, hvorfor den ikke skal bidra og ta imot de. Ja, vi ønsker å være tydelige på hvorfor det er viktig å ta imot og samtidig øke bistanden i nærområdet. Selv om det vil føre til regjeringskrise? Vi mener at det er regjeringen som sitter med ballen her, og Høyre og FRP, de har nødt til å forholde seg til det som flertallet i Stortinget mener den saken. Mm. Men vil KrF kunne være med å sette inn en Arbeiderparti-regjering etter en eventuell krise? Det er jo et hypotetisk spørsmål som ikke vi kan svare på nå, hva som skjer, hvis om det dersom. Nå er det situasjonen for de syriske flyktningene som er så prekær. Vi har ikke sett en slik situasjon siden 2. verdenskrig, og da må vi handle, og vi må gjøre det nå. Fylkesleder Pål Kårbø, du var veldig positiv til Høyre-FrP-regjering etter valget. Nå mener du at KrF kan gå veldig langt i sine krav. Hvorfor det? For oss er det vårt politiske program og våre politiske saker som er viktigast. Og i denne saken så er det utøve, altså denne saken er større enn regjeringstaktikk og taktisk spill. For KrF handler det om å få gjennomslag for denne saken. Det ser ut som det er et flertall i Stortinget. Og da i min verden det er sånn at hvis en mindretalsregjering ikke har flertall i Stortinget, så er det mindretalsregjeringen som må gjøre opp sin konklusjon utifra det. Og da bør de gå? Nei, det sier ikke jeg. De må finne ut om de kan leve med dette eller ikke. Konkluderer de med at de ikke kan leve med det, så må Solberg ta konsekvensene av det, og eventuelt FRP ta konsekvensene av det.